Och så är det en glädje, en ära för mig att få lov till att erklära TV Hugaland. Första sändning för Vårt Nytt. I serien TV Hugaland gjennom 25 år skal vi i dag treffe Eivind Fiksdal og Gro Hafsås. Eivind han jobbet i TV Hugaland fra 2004 til 2008. Gro, hun er ikke helt sikker, men hun har nå vært litt over på og innom ganske mange ganger i løpet av årene. Og når Eivind skal være med i praten, så er det noe som er helt naturlig å begynne med. Ta en titt på dette. Det er jævlig ganske å si. Det er veldig fremst, det. Ja, for de er så ikke på toppen. De liker på begge sider, ja. Det ser ferdig ut, da. Men dere tar med til søvende. Fullt med masse gode saker. Når det er fysisk aktivitet, så er det veldig viktig å opprettholde væskebalanse. Ja. Væsken flyter fritt. Kjør på. Du skal ta fingeren med en... Nei. Jeg skal bare... Hold fingeren vekk når jeg er kvær nå! Jeg tar fingeren og går, frø. Du er helt nervøs av den her fingeren din. Det var tider. Uff, det var veldig, veldig gøy. Det var et fantastisk prosjekt, rett og slett. Vi brukte jo så mye tid på å sette oss inn i vikingtiden. Jeg hadde jo med meg Håkon Karoliusen som både sånn programleder og medprodusent, kan du vel nesten si. Så vi var jo rundt og snakket med alle disse her på vikingklubben og dro rundt og skulle lære oss alt om vikingtiden. Så det var veldig kjekt. Vi gjorde det rett og slett veldig skikkelig. Ja, men jo, var grundig rett og slett, og det måtte vi nesten være, for Haugalandet det er jo liksom vikingplassen, og det var jo hele bakgrunnen for konseptet, at nå skulle vi vise frem hva vikingtiden egentlig var. Så det var jo å sette seg skikkelig inn i materiet og gjøre det på best mulig måte. Går jo rykter da, faktisk ennå, at dette var tidenes dyreste produksjon i TV Haugaland. Yeah. Det kostet litt. Jo, det kostet litt, altså. Han gjorde det. Vi var jo veldig heldige, for det var 2006. Da ble det ansatt en del nye folk i TV Haugaland. Blant annet Egil Sundahl, som hadde jobbet som... han var Tom, altså teknisk sjef på Big Brother Reality. Så han hadde jo reality-kompetanse utover det normale. Og til TV Haugaland var det jo helt fantastisk å ha en sånn mann. Så han fortalte oss alt om hvordan ting skulle gjøres. Så vi leide inn kamerafolk fra... Farmen, faktisk. Han ene som var med, han kom rett fra Farmen med samme kamera som de brukte i Farmen. Og skulle filme for oss, så det var jo veldig kjekt. Det var stas. Og så var det mye etterarbeid, og mye av det falt på deg og på nettene. Det husker jeg. Ja, ikke mye. Alt. Jeg hadde sånn lite hjemmekontor. Der hadde jeg rigget meg til med en Mac. Og der hadde jeg en kasse, jeg tror det er ca. 70 taper dette programmet hadde, altså 70 kassetter, videokassetter som vi brukte den gangen. Så det var liksom å legge inn det jeg skulle bruke denne uken, og så begynne å sortere. Og det skulle lages 2-3 programmer hver uke, og det var jo i tillegg til alt det andre. Så dette var, det var en hektisk periode, det var det. Jeg, kanskje en av grunnene at jeg er skilt. Gro, du var ikke på Vikinggården, men nesten. Nei, altså de ringte oss og spurte om jeg hadde lyst til å være med. Og jeg tente veldig på det og sa ja, det er det jeg har lyst til. Og så gikk det en times tid, så tenkte jeg, det var vel sikkert fordi at jeg skulle være deltaker. For jeg trodde jo at jeg skulle få lov å være programleder. Så jeg måtte ringe tilbake og takke nei. For jeg hadde ikke tid og anledning som lærer, så kunne ikke jeg være der ute. Sånn, ja. Det var trist det da, det hadde vært gøy. Ja, det hadde vært veldig gøy. Det var gøy. Som programleder. Og så skjedde det ting liksom sånn, altså alle mann var på dekk i TV Haugaland, alle hjalp til. Jeg husker at en av de som jobbet på kontoret kjørte ut og lette etter noen griser. Vi må snakke om grisene, det er ikke en bra historie. Vi må snakke om grisene, fikk du med deg grisene? Nei, jeg vil gjerne se det. Den er helt spesiell. Ja, det er helt spesielt.
Altså, vi hadde jo lånt jo masse dyr, det måtte jo være litt autentisk. Hvor griser kom inn i bildet, det må du spørre bondene om som kom med dyrene vi skulle ha, fordi at griser var jo ikke akkurat vanlig på vikingtiden. Så det var litt sånn rart egentlig å ha, og dette var jo stuegriser, en som minigriser. Tre stykker, sånn, jeg tror de ble kalt Ole Dole Doffen eller noe sånt, og de sprang rundt der. De var jo helt umulige å få kontroll på. Altså, vi brukte ganske mye tid på det, å lage inngjæringer og fullpakke, men disse grav seg jo ut hele tiden. Så det var stadig, alle deltakerne de føyk rundt på øya og letet etter grisene. Og så fikk jeg en telefon, litt kjedelig telefon, fra Haugesunds Avis, som lurte på om vi savnet en gris. Og det visste jeg jo ikke helt om vi gjorde, så jeg måtte sjekke, og det gjorde vi. Og da var det altså en dame som hadde vært ute i båt og funnet grisen flytende, altså svømmende ute i Karmsundet. Fantastisk tragisk, og jeg visste jo ikke helt hva jeg skulle si. Men denne var da forfrossen, hun hadde tatt den hjem og lagt den inn i et pledd foran peisen. Og det ble jo nyhetssak, gris funnet i Karmsundet i Haugesunds Avis. Ikke bra. Selv om de på kontoret synes jo egentlig det var litt bra, for vi fikk jo omtale. Så synes ikke jeg det var så veldig kjekt med litt sånne dyre ting. Så var det jo det at samme dag som dette stod i aviser, så døde jo denne grisen. Så vi fikk oppfølgingssak dagen etterpå. Første sideoppslag, grisen død. Og det var forferdelig. Det var ille. Ja, det var veldig ille, rett og slett. Så det var ikke en kjekk historie i det hele tatt. De skulle aldri vært der, og det endte ikke bra i det hele tatt. Men vi fikk jo omtale da. Men nå skal vi til en kjekk historie. Nå skal vi til 2007. Gro og et knippe andre hadde vi bare måtte. De bare måtte fra 90-tallet og fremover. Og i 2007 så bare måtte de på TV. Ta en titt på dette. Hvis Nina, du kunne komme frem, så ser dere her. Med enkelt sånn. Og det er jo så populært nå i disse sillajazz-tidene. At vi får brukt selen sånn som den er. Og du ser her. Du ser. Og hvis du kan gå litt frem og tilbake, dere ser hvor nydelig det er her. Kom og kjøp æpler og løk før butikken stenger. Gro, vet du hva? Det var løye. Ja, det var jo en veldig gøy tid. Vi hadde jo det helt fantastisk gøy i lang tid på, her i Haugesund. Vi jenter som bare måtte. Du ser jo det lenge siden. Håret er blitt litt annerledes. Tiden har gått, men vi er jo stadig gode venner og gjør ting sammen. De slo ikke helt an det der. Jeg husker dere hadde noen sånne... Jo. Oi, de gjorde det! De slo veldig godt an de ørene. Vi hadde silla, og vi hadde laget mye gøyt av silla. Altså. Og det var vi veldig begeistret for oss alle. Vi syntes det var en god idé. Vi solgte så hakka møkka. Altså. Trolig bra. Ja. Og noen ganger i denne her lange TVH-perioden så har dere jobbet sammen, blant annet med karaoke-taxien. Ja. Ja, det var gøy. Det var gøy. Det begynte vel egentlig med at Vamp skulle ha en ny vokalist. Ja, det var det som var utgangspunktet. Ja. Utrolig gøy. Og så tok Eivind kontakt og så sa han, vi har en karaoke-taxi. Mm-hmm. Med bjørnefanten i, og om jeg hadde lyst til å være med på vokalistjakt. Og vi så gjorde, og syntes det var grådig gøy. Det var kjempegøy. Og vi holdt på, og så etterpå. Folk snakket om det veldig mye etterpå. Det var, ja, og da, når det ble liksom litt sånn snakket, så sier Eivind, skal ikke du lage noen flere episoder da? Jeg var med. Ja, du var det. Jeg var det. Og så begynte vi å lage uke for uke. Ja, og da var det jo litt sånn som det alltid har vært på TV Haugland. Du har jo ikke redaksjonen som sitter og tenker, hva skal det handle om denne uken? Du sitter ikke i mange dager og tenker det. Nei, ikke tid til det. Gro kom. Det skulle senest på lørdag. Vi møtte gjerne på torsdag kveld, fredag. Ja, fredag. Eller samme dag. Ja, samme dag ofte. Og hva skal det handle om i dag da? Og så han. Og da hadde jo jeg liksom begynt og så jobbet kreativt, jobbet meg gjennom avisene, liksom, det var ikke noe internett da, var det det? Var det det? Det er gud meg, det er jo rett etter krigen. Det var litt, det var det. Ja, veldig ok, men i hvert fall, det som skjedde, det var jo det at vi måtte jo finne på noe. Ja. Så vi måtte tenke tid og sted, men vi hadde veldig mye gøye ting. Vi laget konfirmasjonssanger, vi var rundt omkring på Tysvær og samlet inn boss. Stemme. Hva gjorde vi mer? Vi gjorde masse bjørnefant, hun fikk jo kjørt seg litt. Teater. Teater, takeaway-teater laget vi. Ja, den hadde påskegodter med oss. Påskeharen var fabelaktig, altså. Det er faktisk sånn at det er mange som husker dette enda, og nå skal du få et lite gjensyn. Er dere klare? Ja, det er greit. Han er også klar, mest sannsynlig. Nå er vi klar, vet du.
Nå er han klar. Da går vi bort der. Du får være med bort der. Vi må ikke forstyrre. If you change your mind, take a chance. I'm the first in line. Ikke dra på cruise med tanten. Ha det hele ellevilt med Bjørne Fanten. Smil, dans, syng og le. Hvem kommer her? Jo, Jørn Ole. Er det flere som vil være med og synge og le, så er det bare å ringe. Nå må vi stå her oppe. Jeg synes det er veldig rart at ikke noen kommer på en måte. Ja, jeg synes det. Ja. Skjønner jeg ikke dette. Jeg forstår ikke det. November ved knuse mot strand. En forlisende drøm fra et sommergrønt land. Du serverer teksten, ja. Til noen, og du begynner liksom... Liksom å ta... Men kanskje jeg tar litt... Men det var bølger da. Det, men... kanskje det blir litt for teatralsk. Nå er det sent! Nå er det tidligt. Se månemannen på kjipt og stilig. Synes du at det har vært hyggelig? Ja. Synes du at vi har hatt det kjekt? Ja, det synes jeg. Det var særlig ikke vært med. Synes du at jeg har ikke vært så grei med deg alltid? Nei, du har vært. Du var litt streng med meg. Når du kjeftet på meg. Hvor tid kjeftet jeg? Altid. Nesten alltid. Nei, ikke alltid. Bare av og til. Fantastisk med Bjørn Hagen, som ble kjendis her nå, selv om han nesten ikke sa noen ting. Han kom ikke til ordet da. Jeg kom ikke så mye til ordet, men vi var veldig gode venner. Og vi hadde det veldig kjekt sammen. Og det var jo noen som sa, jeg synes at du er litt slem med Bjørn. Men jeg var ikke det. Det var bare med stort hjerte og kjærlighet. Vi hadde en veldig god tone. Jeg fikk lov til det meste. Det gøyeste han har gjort ever. Ja. Bjørn. Vi tre hadde det gøy. Det var utrolig gøy. Han savner det sikkert ennå. Det er faktisk noen andre som gjør opp. Ja, vet du hva? Det er veldig rart, Karen. For det at veldig ofte så det folk sier, var ikke det du som var i karaoke-tekst igjen? Ja. Da må jo jeg si ja. Åh, det var så gøy, og kan ikke dere gjøre det mer? Ja, det er jo det neste, og for så vidt det siste spørsmålet i denne karaoke-praten. Hva tid kommer sesong 2? Burde jo lagt det. Vi har jo snakket om det mange ganger, at dette burde vi jo gjort igjen. Du, meg og Eivind er ganske mye sammen på fritiden. Hvordan å si på fritiden? Det har vi jo på fritiden. Ja, det er på fritiden. Men da snakker vi ofte om det. Men det vi koser oss mest med, det er minnet. Ja, ja. Ja, det er absolutt. Det hadde vært gøy å gjort noe sånn 2019, 2020. 2020. Med den kvaliteten vi kan ha i dag, hvis du skjønner hva jeg mener. Bjørn Hagen, hvis du ser på dette, du kommer til å få en telefon. Ja, det tror jeg altså. Det tror jeg. Hvis ikke han har solgt den nye taxien. Han har ikke karaoke-taxi lenger. Ja, men det fikser vi. Det fikser vi. Ja, vi fikser vi. Nå skal vi til en kjent og kjær og elsket artist, må jeg si. Jostein Veding. Vi savner han ennå. Fytti katter. Absolutt, altså. Han var spesiell. Humorist. Vi slåss om å få intervjue han, meg og Knut Netland. Du var så heldig å få lage serie med han. Ja, det var utrolig gøy. Vi lagde jo litt sånn sketsjer og sånn i forbindelse med Fokus TV eller hva det var. Og så Jostein Veding og meg fikk en ganske god kjemi, så vi fant ut vi skulle lage noe sammen. Så vi møttes om sommeren hjemme hos han. Han hadde akkurat kjøpt sin ny aircondition, husker jeg, så den sto på fullt i stua, det var ganske varmt ute, og vi skulle lage juleserie. Og da var det egentlig, vi hadde lyst til å gjøre det. Jeg har alltid lagt sånn hørespill, og sånn når jeg jobbet i radio tidligere, jobbet en del for P3 på hørespill, så jeg tenkte, det var gøy å lage noe drama. Hvis vi kunne fått det, hadde det vært kjekt. Det er jo veldig vanskelig, og spesielt komedie, men Jostein hadde jeg litt tro på, så vi prøvde det. Så vi satt og skrev og skrev og skrev og skrev oss gjennom sommeren. Og så en juli-uke så innlogerte vi oss på Høvleriet, på toppen der, i Kramboe-området. Og spilte inn dette mens turistbåtene seilte forbi utenfor. Så hadde pyntet med juletreet og holdt på, liksom. Det var veldig, veldig gøy. Og jeg synes det ble ganske ok til lokal TV og ferie, om jeg får lov til å si det. Det får du lov til. Og så fikk vi jo med oss datteren til sjefen faktisk, Amalie Fredriksen, som Amalie. Så det var liksom de to da, som sto i som hovedroller. Fantastisk. Jeg fikk også lov å være med. Du var det. Jeg var taxisjåfør. Det var bare en pitteliten birolle, men det var veldig gøy å være taxisjåfør. Vi får glemme litt. Kjente jeg hadde egentlig lyst til å være mer taxisjåfør. Veldig gøy scene. Det er det, altså. Er du sikker på det, Bjørn? Du er så der, det er så deilig. Gro er fint menneske, altså. Ja, vi må ha et lite gjensyn. Ja, Amalie! Han er Bjørn! Mektig, hvor er det, gære? Ja, little baby!
dad. Ja, det var en kjekk... Er det feil? Hva i all verden var det da? Slokkna. Du ble jo helt svart. Nei, slå en gang til. På besiden. Nei! Ja, det var langfilm, du. Hva var det pappen da? Ja, hvis det var... Hva kan du gjøre? Nei, må du slutte! Du! Er du gal? Du er! Det var litt klipp fra onkel Jostein og Josteins jul. Og vet du hva? Vi glemmer det aldri. Det var fint. Ja, det var veldig fint. Altså. Jeg savner han veldig. Mm. Det gjør vi alle. Det kan vi si. Det kan vi si. Det kan vi si. Til slutt, nå er det sånn i TV Haugaland at vi har vel aldri vært velsignet med sånn veldig, veldig, veldig mange ansatte. Men det var en gang at Eivind, han var litt poteta, han var mye bak kamera, han var mye over redigeringspulten, og så var han faktisk foran kamera også. Takk for det, Rami. Ja, og en gang så hadde han liksom sitt eget show. Ja, det var jo samme sesongen da som Vikinggården, så det sier seg jo selv hvor travelt var det. Det var travelt. Men vi lagt altså talkshow. Med live audience. Det hadde jeg så lyst til å gjøre. Og så fikk vi så lufta den ideen, og så lagde vi noe som heter Scene Haugaland, som var på Lille Byscenen, spilte vi dette inn, og inviterte kunder og gjester til å komme og være publikum. Serverte de litt alkohol, og så spilte vi inn 3-4 program på en kveld. Men det var jo litt sånn omfattende, for vi måtte ha 3 kameraer, 4 kameraer på plassen. Vi måtte ha lydmann, for det var musikk og greier. Så det var jo veldig omstendelig. Og, det var litt dyrt, du tror? Ja, litt dyrt, og så det ble vanskelig. Men jeg fikk ikke en sesong 2, for å si det sånn. Jeg vet ikke om det var min skyld, eller om det var det at det var for dyrt. Men det var utrolig gøy å lage. Ja, og vi må se litt. Tusen takk. Og hjertelig velkommen til deg. Takk for at du tok turen til Scene Haugaland i dag. I dag skal du få møte en mann som har gjort så utrolig mye rart. Du har kanskje sett han på korkonsert. Du har kanskje sett han når du har vært på julebord. Mest av alt sannsynlig så er det at du har sett han på stadion når han står der og gjaller fotballsanger. Ta vel imot Geir Halleland! Da er vi tilbake i 2019. Det har gått 25 år. Det begynner å bli noen år siden dere jobbet i og for TV Haugaland. Gjør jo ting igjen nå. Savner dere oss litt da, selv om du gjør mye greier nå? Ja, savner TV Haugaland. Det var en puls i TV Haugaland som jeg savner i hverdagen min i dag. Fordi det er noe med den der deadline daglig, og det at ting skal bli ferdig og få det ut. Og du får alltid vist det til masse mennesker. Det er veldig gøy. Men jeg synes at det er gøy hver gang TV Haugaland ringer og skal ha tak i meg. Jeg sier alltid ja, for jeg synes det er så gøy. Og det er viktig. Å være sammen med dere og lage ting. Det er kjekt. Jeg synes dere har et utrolig viktig samfunnsoppdrag. Og det er på en måte å få dokumentert det som skjer med levende bilder. Og når vi sitter om 20 år, og skal ta denne praten en gang til, så har dere bildene, det har ingen andre. Nei. Og det mener jeg er kanskje det viktigste dere gjør hver eneste dag. Og så synes jeg det er kjempekul, for dere er jo små, men store, ja, i lokal-tv-sammenheng. Det er stort. Det er jo ingen i Norge som er så mye på lufta som TV Haugaland. Og så når jeg er i Bergen, så skryter jeg veldig av TV Haugaland. Ja, de er ikke i nærheten. Nei, nyoppstart. Nei, vet du hva, jeg sier, jeg er nesten litt flau, men vi her i Haugesund får det til. Ja, vi er heldige som har TV Haugaland. Ja, vi er det. Vi er veldig heldige. Dette skal vi ta en pils og snakke om. Ja, ja. Det skal vi. Sommerpils. Sommerpils. Vi tar en sommerpils. Vi gjør det. Ja, farlig.